Arbeidsminne det korte minnet hvor du putter informasjon inn I hodet ditt, og så bruker du det enten I forhold til forståelse eller I forhold til handlinger som du gjør. Men du må liksom bearbeide det litt. De barna som jeg jobber med, de sliter jo for eksempel med å ta beskjed og utføre. Eller de sliter med lesing. Altså når de kommer til nederste avsnittet, så skjønner de ikke hva som ble sagt først. Så de sliter konkret med arbeidsminnet. Og misforstås ofte på grunn av det. Jeg setter meg for det første, så jeg hjem til familien. Jeg setter meg sånn at jeg har direkte øyekontakt med barnet. De andre setter seg rundt. Og så sørger jeg for at barnet skjønner at det barnet som I sentrum. Det skiller seg jo fra veldig mye av andre dataspill med at det måler deg hele tiden. En del barn med veldig gode kognitive evner har jeg jo slitt med å få til å gjennomføre det. For at plutselig så opplever de at de mestrer det bare 70% av gangene. Det har de aldri opplevd før. Jeg vil at foreldrene skal være de som nærpersonene, vanligvis. Det kan også være lærer, men vanligvis foreldre. De skal være tjenere. Faktisk. De skal gi barnet vann, de skal sørge for at temperaturen ålreit, og de skal jage ut hunden. Jeg tror at det kreves ganske mye av en coach, for du må opprettholde en motivasjon, du må klare å tolke de resultatene som kommer frem I forhold til statistikk, og du må ikke være usikker. Du må være ganske trygg på deg selv for å kunne gjennomføre en coaching. Det du ikke første gangen. For det første så det litt morsomt å jobbe med barn, for det en del sånne veldig enkle ting som barn oppdager. De oppdager for eksempel at de kan huske PIN-koder. Et barn jeg jobbet med for eksempel kom allerede etter en uke, så sa barnet, Før så husker jeg 5 tall. Nå husker jeg 7, og barnet var strålende lykkelig.